Morgen, morgen. Da er det den 30. oktober, og jeg skal ut og bad. Jeg tror det har sluddet litt i natt, så jeg tipper at vattnet er kaldt. Men det er ikke noe å vente med, så det er bare å komme seg ut igjen. Her blir en bra dag. Vi begynte på 1 minutt og 15 sekunder, og jeg skal sette i 3 minutter hver dag. Så da blir det på 4-15 i hvert fall at jeg kan begynne å gå opp da. Jeg startet litt senere på jobb på onsdagen, så da kunne jeg sove ut litt i dag. Kunne ta meg en god og varm dusj før isbadet. Jeg kjenner ikke så mye av den nå. Jeg har bestemt meg for at jeg skal prøve å bade hver morgen, og ikke utsette isbadet til ettermiddag eller kveld. Det kan være behagelig noen ganger å slippe å gå rett opp i et kaldt bad ut av senga. Men det straffer seg litt, fordi at da ender jeg kanskje opp med at jeg enten utsatt badet helt til jeg skal legge meg. Og da får vi et nytt problem. Det kan være lett å sovne etter isbad, men det tar litt tid å bli varm igjen. Ellers så kan du få det problemet at det rett og slett utsatt badet til neste dag. Og i fjor så drev jeg tok to bad noen dager bare for å få i gjennomsnitt en gang per dag. Men jeg skal prøve å få bada 100 dager på rad. Dette er dag 3. Så det betyr jo at jeg må bade godt inn i januar uansett. Eller hvordan blir det her? Oktober, det er jo... Det blir bare noen få dager. Jeg tror det blir 4 dager i oktober. Og så blir det 61 dager... 61 dager i november og desember. Jeg tror nok det blir hele januar også. For det er oppi noen 90 dager. Og litt i februar. Så det blir en lang sesong. Men jeg tror det blir lettere å akseptere badinga hvis jeg gjør det på samme tidspunkt hver dag. I hvert fall om morgenen. Da er vi straks ferdig, ser jeg. Du ikke orsker å sette så mye lenger enn 3 minutter i dag, nei. Men de får ha en fortsatt fin dag. Så ses vi kanskje senere. Ah, det är bra.